Hei, jeg heter Leik Nøgrim, og jeg skal snakke om talking head-videoer, eller videoer som inneholder lysbilder eller andre skjermbilder, og en ekstra liten video av en lærer, for eksempel nede i hjørnet som vist på dette eksempelet. Du kan typisk lage sånne talking head-videoer hvis du skal jobbe med omvendt undervisning, altså at du lager en liten video til elevene dine, for eksempel å gjennomgå en forklaring som er vanskelig for dem, som de kan se på hjemme så mange ganger de vil. Og så kan du bruke denne gjennomgangen av det som utgangspunkt for undervisningen din i klasserommet etterpå. Det er lett å lage sånne videoer, og jeg skal vise deg grunnprinsippene for den nå. Du kan bruke enten et betalingsverktøy, eller du kan bruke noe som er gratis. For eksempel Office Mix, som er et tillegg til PowerPoint, eller Screencast-O-Matic, som er det jeg viser nå. Det laster du ned fra internett, og for å gjøre det så må du naturligvis søke på internett. Og da kommer du til en side som for eksempel ser ut sånn som dette. Og her er det rett og slett bare å trykke på Start recording. Når du har gjort det, kommer du til et nytt skjermbilde. Og dette er et utdrag fra det skjermbildet. Og her har du noen valg. Du kan velge mellom Launch Recorder og GoPro, som da koster $15 i året. Og jeg har naturligvis valgt Launch Recorder, som er gratis, nettversjon. I tillegg så har jeg valgt språket engelsk. I det treffet jeg fikk på nettet, så sto det spansk som utgangspunkt, og jeg har da valgt engelsk da jeg ikke er så rasende god i spansk. Unnskyld. Når du har trykket på Launch Recorder, så kommer du til et nytt skjermbilde der dette er et utdrag. Og her kan du velge mellom å ta bilde av skjermen, bruke webkamera eller bruke begge. Og jeg har valgt begge. Her kan dere også se at det står maksimum tid 15 minutter, og det er helt fint. For nå særlig mer enn 5-10 minutter er det lite hensiktsmessig å lage noe video. Så når dette er gjort, er det bare å trykke på record-knappen som står nede til venstre. Som bakgrunn kan dere bruke et hvilket som helst skjermbilde. Og det jeg har brukt hittil er jo PowerPoint med bilde av skjermbilder på, altså fra nettet. Og grunnen til at jeg ikke har brukt nettet direkte er at da blir det dobbelt opp med Screencast-O-Matic, og det får jeg ikke til. Jeg kunne selvfølgelig brukt et annet program for å ta opp Screencast-O-Matic, men jeg har valgt å bruke Screencast-O-Matic direkte. Her har jeg brukt Word, og dere ser her er det noen små punkter. Videoene bør helst være korte. Du kan bruke videoen som grunnlag for diskusjon med elevene dine. Og jeg har lyst til å legge til presenter ett poeng i hver video. Grunnen til at jeg skrev inn det nå var for å vise dere at hvis dere bruker et annet program, så kan dere gjerne bruke Screencast-O-Matic til å forklare hvordan programmet virker. Så her har jeg skrevet inn, og jeg kan vise hvordan disse forskjellige funksjonalitetene virker, for eksempel sånn. Tilbake til PowerPoint. Her er vi altså. De eksemplene jeg har brukt tidligere, så har jeg hatt bilder som er klippet inn i PowerPoint, men vi kan også selvfølgelig bruke det som er kanskje enda mer vanlig, som punkter på et lysbilde. Når jeg nå er ferdig, så er det bare å trykke på stopp-knappen, som er også nede til venstre på samme sted som record-knappen. Når jeg har byttet mellom Word og PowerPoint, så har jeg faktisk brukt stopp-knappen, og så bare startet igjen. Men hvis vi skal avslutte helt, så bruker vi også stopp-knappen, og så trykker vi på done for å vise at vi er ferdig med hele opptaket. Når vi har gjort det, så kommer det opp enda et skjermbilde, og på dette skjermbildet så
Får vi opp selve videoen vår, eller et bilde av videoen som ser ut som en lydfil? Og i dette tilfellet så har jeg kuttet den litt i fronten, så den er blitt kortere, for det var bare surr. Og så får vi beskjed om at vi kan lagre det lokalt, at vi kan lagre det på Screencast-O-Matic sine sider, eller at vi kan laste det opp til YouTube. Jeg har valgt å lagre det lokalt, og så kan jeg heller legge det på YouTube seinere. Den lille videoen, eksempelvideoen som jeg har laget for dere, den ser vi her, og nå kommer det dobbelt opp. Denne lille videoen tar jeg opp bare for å ha noe å leke med. Så sånn ser det ut da, når du er ferdig. For å finne ut flere finesser, så kan du enten gå på Facebook eller på Screencast-O-Matic sine egne sider. Takk for meg.